Klar for siste innspurt? Ja. Begynner å komme seg. I dag det, uffa meg, jeg sliten ass. Sirup I huet, men vi kommer oss gjennom. Det veldig deilig da. Vi har manus som støtter oss på, og vi har flere å jobbe med, så vi sånn, får jobbe oss gjennom. It's all good. It's all good, vi har litt potetgul. Du klar? Jeg klar. Smid. Jeg tror jeg har en cola, jeg kjører du har en cola. Hei, kjør. Du klar? Ja. Du klar? Ta på smykke. Ta på smykke. Sånn. Hvor mye? Jeg tror det var litt slakkere I går. Kanskje... Litt slakkere. Der. Litt der omtrent? Ja. Det litt største. Sånn. Super. Du. Yes. Fint. Jeg trykker inne, så sender jeg ut langs. Ja, det får vi til. Så, hold mig igen! Så det jævlig kult at vokalisten I bandet har laget masse rekvisittene. Autentisk, vet du? Autentisk. Får liksom et innblikk I hans absolutte psykotiske sinn. Det helt sant. På en veldig fin måte. Ja. Så det synes jeg bra at det blir representert. Scorsese berømt for å gi fullstendig faen I kontinuitet. Ja, det Med liksom Wolf of Wall Street så det sånn helt drøye kontinuitetsfeil. Sånn masse flasker som knuser av en hylle I en scene, og så I neste scene, eller bokstavlig talt neste scene, så står de tilbake og sånn. Så Jonah Hill har jo en sånn scene I den filmen hvor han tar Quaaludes, og så detter han over en sofa og knuser masse flasker. Og så I neste scene så de flaskene tilbake på hylla. Så det sånn helt ekstreme kontinuitetsfeil. Ja. Og alle filmene til Scorsese stappfulle av sånne, hundrevis liksom. Bevisst liksom? Nei, han bare gir faen. Ja, litt nærmere. Jeg kan prøve. Ja, for da får jeg deg den sprinklingen der liksom. Mm. Vi tester. Vi tester. Ja, det fint at du liksom kanskje rykker litt på den hånda som ligger høyre hånda I fingrene. Det bare, ikke hele hånda, bare litt I fingrene, sånn ja. Og så krafser du litt med den andre. Ok. Ok, kamera ruller. Kamera går. Ligger helt stille. Bare gi det noen sekunder. Og når du klar. Bra. Takk. Jeg fikk tatt nok yoga I Costa Rica til at jeg faktisk kan sitte på huk sånn komfortabelt ganske lenge. Det en sånn egenskap jeg bare ikke hadde før, kunne ikke sitte sånn her liksom. Det ser ut som det en polsk slav squat. Ja, yeah, buddy! Jeg har fisheye på, så jeg synes det eneste jeg mangler Adidas striper og... Det bra bilder der, ass. Og en vodkaflaske. Hvordan det å være på set, Martine? Det veldig bra. Mm. Ja. Kanskje den sitter sånn, ja, fikk litt mye vissen, og... If you don't come play with us, then we will kill you. Ja, vi kjør den der, da. Gjør det. Du hjelper at du ferdig, liksom. Du hjelper. Du liksom Nei, det taket litt da. Ja, det skal holde. Du må løfte opp helt kort til. Det skal vi se. Jeg skal prøve å bli I hodet. Så bra. Enter litt der. Sånn, ja. Ja, det var, de bøyer seg litt og sånn, og så det liksom punktsveisa. Det skal holde, men faen heller, hvis en av de ryker, så... Så det en sånn glassplate. Ja, men den kan bare korte med å gjøre det. Ja, nei, det var bare liksom... Jeg vet ikke at det en av de stengeste ryker, og du deier I gulvet. Nå slår jeg selv på riske, og så... Mest fordi da får vi ikke filma. Det gøy. Klarer du liksom klatre deg mot hit med
ansiktet liksom opp ned mot. Opp, ja. Sånn, nesten samme som I stad, eller sånn samme som når du kommer ut av mørket, bare opp ned. Ja, men sånn exorcisten. Ja, ja. Skal være... Ja. Det greit? Ja. Det var vurdert litt da, om det... Ja, om den der skal holde. Sånn, så klatrer du liksom to hakk mot oss. Det går. Liksom. Oi. Oi, oi, oi. Oh. Ja, og så liksom tilbake, og så liksom mot oss, så at du kommer deg så langt tilbake du kan, og så liksom mot oss, med ansiktet sånn allerede. Og så litt frem tilbake, så kan vi prøve å gjøre det I samme liksom, sånn. Ja, så du liksom nærmere. Høyre og venstre.